Ingen skal synge en sang til oss før vi drar. Ossangen. Fagre bygd ved fjellelvos, øft i Glommadalen, ligg du der og drøymer os, inn på Dovresalen. Hummelfjellet, tigretrollet, högt og bratt og knuvlet kollet, lager stund om skuggesjå, stenger ute vintersol. Gå og gi bjorden din en klem. Tusen takk, det var kjempebra. Vær så god. Ta det meg nedover. Ja, jeg skal... Kom opp, Os. Det gjør jeg helt sikkert.